er for en håndterlige player. Det er langt her en sånn som wrestlingen mot deg hjemme. Lean of issue. Burde ha fått meg en tur med en av fiskebåtene og det hadde vært moro å filme fiske på Madeira og ikke bare i Barentshavet. Vi får se hva jeg får til. Skikkelig kjøre over bord. Yeah, funker. Den 17. Blomster på hverandre. For hver dagen i filming. Ja, en fortreffelig dag alle sammen. Funkar. Madeira, Portugal. Yeah. I just love it. Yes, I just love it.